Hva jeg gleder meg til? Men det er det å treffe folk selvfølgelig. Rundt om i menighetene og i kommunene i hele Rogaland og i Stavanger Bispedømme. Det er jo det som er selve livet som jeg ser frem til å møte. Å være midt oppi. Men jeg får på meg prestekjolen da. Det er jo prestet skal være også som biskop, vet du. For at jeg skal lede prestetjenesten og være leder i Bispedømme. Og det er så mye flott å gå til, og så mye gledelig som skjer. Og så gleder jeg meg også til å være med på mange gudstjenester og forkynne selv og inspirere prestene også til å prioritere gudstjenesten veldig høyt og forkynnelsen. Det er viktig i luthersk kirke.